Hører du meg? Hallo? Ja. Her. Prøvde sånn litt nytt setup. Setup i dag. Litt sånn zoom, så du ikke... Velkommen! 2019! 20... Eller blir det feil vei? 2019! Velkommen til en ny... Det er veldig romlyd i det her rommet, så jeg håper at... At myggen gjør susen. 2019! Haha! Pang-pang! Raketter og den slags. Jeg har ikke råd til pålegg på brødskiva, så jeg gidder ikke å kjøpe raketter. Så det har vært en ganske rolig feiring hos meg. Uansett, velkommen til en video. I dag skal vi hovedsakelig dele ut, altså, den svære eska her. Den store, kule julegaven som jeg hadde på det juleshowet, julespesialen min. Eller, ja. Den skal jeg dele ut, eller jeg skal trekke vinden av den. Men det skal jeg gjøre på slutten. Først vil jeg bare liksom informere om... Jeg vet ikke hva som skjer, egentlig. Så først av alt, jeg vil si bare sånn takk for... oppmerksomheten. Det blir feil. Takk for 300 abonnenter på kanalen. Yes, epic victory royale. Forhåpentligvis går jeg ikke ned under 300 når denne videoen går opp, men ja. Ellers også bare generelt takk for at dere ser på videoene mine, at dere gidder å følge med. I desember så gjorde jeg noe litt annerledes. Litt sånn, ja, jeg tenkte jeg ville ha en sånn julespesial, men jeg tenkte egentlig ikke over at det skulle være så mye arbeid, for selv om det ser ganske skitt ut, og det er litt av meningen at det skal være ganske skitt, så tok det en del arbeid. Spesielt når jeg måtte drive og tape den greenscreen opp til veggen, sånn minst 3 ganger hver gang jeg skulle ta opp, så ja, det var gøy. Men nå er det et nytt år, og det er tilbake til, kan man kalle det vanlige? Det er jo ingenting som er vanlig, liksom. Jeg vil ikke si sånn her, forvent, dette og dette, fordi plutselig så finner jeg ut at jeg skal gjøre et eller annet håpløst, så bare gjør jeg det. Og det får dere egentlig bare deale med. Men jeg lover at jeg prøver virkelig å lage bra innhold, og prøver å laste opp det jeg synes er gøy. Så får vi se om dere også synes det er gøy. Men uansett, takk for støtten. Det har vært et kult år, I guess. Jeg skulle gjerne laste opp andre typer videoer også i desember, utenom det julegreia, men... Jula har vært så travel, eller desember har vært såpass travel for meg, at det har rett og slett ikke akkurat sjans til å lage noe mer, egentlig. Det var, ja, jeg er egentlig overrasket over at jeg fikk til å lage alle de episoderne, fordi, ja, det måtte klippes en del, for å si det sånn. Men nå er det ferdig, jeg kan legge det bak meg. Det som jeg har gjort, er gjort, og nå er det 2019, nye muligheter, nå skal jeg begynne å trene. Nei, det skal jeg ikke. Har jeg noen planer for neste år? Planene er egentlig bare å lage innhold som jeg synes er gøy. Jeg har lyst til å lage litt mer sånn her... Der jeg kanskje ser på ting som er rart. Enten ting på YouTube eller ting utenfor. Altså, det kan være hva som helst egentlig, men bare ser på ting og... Jeg vil ikke kalle det bare reagere på det, men liksom... analysere en del trender da. Så det har jeg lyst til å gjøre mer av. Hvis du har noen ting som du har lyst til at jeg skal reagere på... La meg få vite det, så kanskje... Sannsynligheten er høy for at jeg kanskje tar og gjør det. Inni tida frem mot desember så har det riktig nok vært et par-tre videoer som jeg faktisk har spilt inn, men rett og slett ikke har fått tid til å klippe før det ble på en måte irrelevant. Så da var liksom litt av poenget borte med å lage de videoene. Og som jeg har sagt før, jeg orker ikke å legge ut videoer som jeg selv ikke er fornøyd med. Så det har skjedd noen ganger, og det vil jeg prøve på å unngå i 2019, eller fremover. Se frem til masse gøy i 2019. Hurra! Uansett, det er nok om det. Hvis det er et eller annet du vil se i 2019, så legg igjen felt der nede for kommentarer. Tusen takk! Men nå skal vi dele ut den... svære pakken her, som faktisk er ganske tung. Den har... Det er en masse ting oppi her. Og det ble litt mer enn jeg egentlig... Jeg lurer på hvor dyrt det faktisk er å sende det her. Men det skal ikke du tenke på. Jeg skal bare dele den ut, eller jeg skal trekke en vinner da. Og så skal jeg
få sendt den til deg på et eller annet vis. Men først så skal jeg sørge for at du vet at det her blir gjort ordentlig. Og man kan jo alltid si sånn, og du kan ha klippet i opptaket. Ja, det kan jeg, men liksom det litt poeng. Altså, hvorfor... Jeg har lastet ned en sånn app. Jeg vet ikke om du ser. Det er en sånn tilfeldighets-app. Så jeg laget en liste, og du skal få se lista bare så du er forsikret om at alle sammen er der. Det er, skal vi se, det er til sammen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tror jeg. Ja. 8 stykker, som faktisk... Altså, odds 1-8. Det er ganske bra odds i forhold til at det er en pakke av ganske vesentlig verdi. Men uansett. Så de som det står om for å vinne denne her er David V. Hagen, multiguru. Det visste du vinner. Skalabo 97, Nickelback Fan 1, Odne Longva, Charles Waddell, ja, Waddell kanskje. Ingrid Caroline Karlsson og Supportive Fishman. Så det er dem det står mellom, og det jeg skal gjøre da er at jeg rett og slett går tilbake hit. Og så når jeg tror jeg kan riste på den også. Skal vi se, om den fokuserer der, ja. Ok, så hvis jeg rister på den nå, er du klar for å få avgjørelsen? Ok, er du klar? Husk å smash like, folkens, og abonner for mer kule ting. Ah, er du klar? Du må like og kommentere dette var kult før... Nei, ok. Nå skjer det, folkens. Er du klar? 3, 2, 1. Ok med det. Charles Waddell. Grattis. Du vant. Grattis. Godt jobba. Jeg vet ikke. Er det godt jobba? Jeg mener, du måtte jo gjøre et eller annet. Så grattis. Hurra, la oss... Kort applaus til Charles. Du vant. Så jeg skal få kontakt med deg på et eller annet vis, så du kan få den store, kule julegaven tilsendt. Nå håper jeg ikke, for Charles er jo et engelsk navn, så jeg håper ikke at du bor i Amerika eller noe sånt. Vi satser på at du er fra Norge, for det gjør min jobb ganske mye enklere. Så tusen takk til alle sammen som har kommentert. Ellers, takk for at dere har sett på, og forhåpentligvis kommer dere fortsatt å se på. Når jeg lager mer tøys i... Jeg har akkurat dusjet, så det er litt greier som foregår. Jeg har forresten klippet meg også. Det var på tide. Eller jeg har ikke klippet meg, det er frisøren som har klippet meg. Nå handler dette veldig mye om meg. Det skal jeg slutte å gjøre, men som du vet, alle YouTuberer er jo ekstreme narsisister. Så ja, meg inkludert. Men gratulerer, Charles. Godt jobba. Til de andre også. Synd. Bedre lykke neste gang. Jeg tenker jeg trenger egentlig ikke å gjøre denne videoen noe særlig lengre enn den trenger å være. Så for å oppsummere, takk for at du liker og abonnerer. Bjella! Husk Bjella! Jeg vet det er en meme, men ja, mine videoer drukner fort i andre sine videoer. Så Bjella. Bjellegang! Shoutout til Bjellegang! Ja, tusen takk for at du ser på og alt det der tullet. Så håper jeg du har et fint 2019. Og here's to more tull og tøys. Fremover. Hurra. Takk for maten.